Rettferdig kommer de, skal vi ha en annen titelkamp. Norges Wrestlingforbund er en del av et europeisk samarbeid mellom flere europeiske wrestlingforbund. Og vi har en felles europamester. Og denne europamesteren er for tiden norsk. Og han skal forsvare titlen sin her i kveld. Er dere klare for en titelmatch? Da skal vi ta imot utfordreren først. Han er fra Danmark. Han er Skandinavias rikeste wrestler. Han insisterer på å bli kalt Mr. Universe Heat Phoenix! Kampen er Kim!
har den 30 minutters tidsgrense. Five minutes.
Shut up. Shut up. Shut up. You don't want my time. You don't want my time. You understand that?
after 10 minutes. Sista gång, ha?